Øksa venter på at du skal velge sidefjord. Akkurat som den gangen. Hva med deg, Moss? Da har han vært installert av hans spiller. Jeg foreslår at vi bør ha fikkert. Han er bare en gutt, Vida. Det er Norges sjette rikeste familie. Eller femte, tror jeg de sa det på frokosthøvingen. Snakk litt om middagen i går. Var det mange der? Var det bare det?